Morten, Martin og Even. Yay! Hello! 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 Alt bra med dere, eller? Alt er bra med oss, ikke noe problem. Alt er veldig bra. Alt er bra, Even. Ja, er det ikke det? Nå har jeg jo kommet meg på trøndersk jord, så nå er jeg oppe og nikker der jeg skal være. Så nå er jeg bare stående. Men nå kommer du ikke ut derfra igjen, så hvis du går lei, så er du jo litt fucked. Ja, hvis jeg går lei, så er jeg litt fucked, men... Jeg får bare sitte i en karantenetid jeg har, og så får jeg ta turen til Oslo igjen i studio når jeg kommer på det. Hvor vondt er det for en trønder å få søringkarantene? Altså, det er veldig vondt egentlig. Det skulle heller ha vært motsatt, tenker jeg. Men ja, vi må bare respektere den sykdommen som har kommet til verden, og så får vi bare ta det ifra, tenker jeg. Ja, vi skulle jo... Jeg prøvde egentlig å få med Aksel i dag, men han bestemte seg for å rømme til Frankrike. Hvor smart synes vi det er at han har dratt dit nå som han egentlig ikke skal dra noe sted? Nei, det er jo helt sykt egentlig. Hvorfor gjorde han det, ja? Det er jo... Nei. Det kan vi alle spørre om egentlig, hvorfor han gjorde det. Ja. Det er jo helt... Helt borte på Han har en ganske interessant villa da, han ga en sånn lang tår på sånn Hei, se på dette størselet hjemme. Og jeg har ikke rukket å ta for sømbassenget. Nei, flere mål med 200 mål med Dette er vårt Det lille stedet vårt i Frankrike. Jeg lurer på hva han ville med videoen der egentlig. Det var jo ikke interessant å se på hele tatt. Det interessante var jo at det var dogcam på slutten der. Det var jo en av som var interessant. Og midt imellom der så var det hadde jeg glemt å spørre om. Det var en interessant sekvens med deg og Martin Even. Hva er det dere holdt på med i dusjen? Hva da? Det var et klipp som Aksel la ut midt imellom alt det tårgreiene. Hva var det for noe? Hva var det for noe, Even? Ja, det var... du hadde jo en sterkt ønske om å såpe en annen. Ikke noe sterkt ønske her, Even. Det var det ikke. Det var jo det du sa til meg i dusjen, hvertfall. Ja, det var det. Det husker du. Kanskje jeg kom en liten sånn lurehand bortpå. Lurehand? Ja, det er hyggelig det. Ja, du trenger det, Even. La meg først si, Martin, sekvensen hvor du snakker med deg selv i speilet, det er det beste jeg har sett på TV. Altså, det husker jeg ikke i det helt tatt. Det er totalt blackout fra det greiene. La meg finne ut en gang for alle, hvordan funker et speil? Ja, men det ser du i denne episoden, at det reflekterer lyset gjennom speilet. Og tilbake i øya dine. For det irriterer meg at du var så du var veldig smart til å ikke huske en jævla dritt. Så var det egentlig ganske... Jeg var jo kanakas dritt av film, men jeg forklarte det egentlig ganske bra, gjorde du ikke det? Jo, egentlig. Men jeg skjønte jo ikke en dritt for det. Det er derfor jeg var så irritert, liksom. Åja, og så går du ut og liksom, slokker lyset med pikken som tryllestav. Altså, ingenting var meningen, da. Det var så mye på en gang. Nei, jeg husker ikke det helt tatt, så det var rart å se på. Det er kanskje like greit. Ja, det er like greit. Jeg så det var mye meldinger på Jodel etter den scenen der, om at de var overrasket over hvor full vi var på sesongen her, kontra de andre i sesongen. Og mulig at Antonio hadde blandet litt sterkere din, for vi hadde jo tross alt en ny bartender den sesongen her. Ja, det er veldig gøy. Russeuka fortsetter, og det er jo ganske åpenbart at hvem som skal få godkjent på hvilke knuter, det var jo et ganske taktisk valg fra start. Hvor fort skjønte dere at, åja, alt er rigget? Nei, altså, vi skjønte jo egentlig fra starten av at det sto mellom meg og Emil. Det skjønte vi jo. Men jeg ville jo bli med og delta på russeknutene, ja, bare for artig. Og det gjorde vi jo kanskje de to første russeknutene vi gjorde. Det var jo veldig artig. Men på den tredje russeknuten da, så skulle vi springe naken fra lunsjen og ned til bungalowen opp igjen. Mm. Og da sto jo Torbjørn og kontrollert oppå terrasen der da, om hvem som sprang og hvem som ikke sprang og sånne ting. Om det var godkjent. Og så prester en Torbjørn å si til meg når han står oppe der at det der er ikke godkjent, du springer ikke og du jogger bare, så det der er absolutt ikke godkjent. Da skjønte du ganske fort egentlig. Da skjønte vi det ganske fort, og jeg startet jo faktisk etter de andre, men så tok jeg inn på dem som var foran meg. Så det løper som faen da. Det er jo bare bullshit. Men du, Martin, er jo litt i bakgrunnen her, føler jeg. Du blir ikke så veldig påvirket. Hva synes du om at alt var rigget? Nei, jeg synes det er jævlig dårlig sånn egentlig. Fordi jeg var jo all in, jeg skulle jo bare gjøre masse sånne greier. Du var bare glad, endelig en unnskyldning for naken. Ja, ikke sant? Alle skulle gjøre det uansett. Jeg bare, ja!
Nei, men jeg skjønte det der, ja, når Even måtte løpe igjen liksom, fordi han ikke løper. Jeg løper mye saktere enn Even. Men du var litt fredag da, om andre år. Ja, jeg var litt fredag fordi jeg kom litt bedre overens med enn Even. Og dette markerer jo også starten på det som vel blir årets allianser. Ja. Det kommer en allianse nå. Det er meg og Aksel og Martin som er den trioen nå. Og så regner med at vi har damerne på slep. Vi bruker som regel å ha det, vi er guttene. Vi har ikke dannet et navn på alliansen vår, men i hodet mitt så heter den Even Kvams allianse. Ja, leder for Even Kvams allianse, du sier vi regner med at vi har damene på slep. Er det så enkelt? Ja. Ja, ja, punktet, bare det. Ja, altså, jeg føler at det var så enkelt, for at... Det er jo faktisk vi gutter som har styrt den sesongen her, med tanke på spill og moroheter på hotellet. Så jeg føler at damerne bare henger på slep. Altså, bortsett fra Jasmin, og selvsagt, hun er jo litt å styre i, eller trekke i tråden, men jeg tok ikke med hun under den kamen der da. Nei, det var litt sånn der nede. Det var det at Jasmin styrte liksom veldig mye, mens de andre bare, åh, hva skjer nå, var litt sånn i bakgrunnen. Men jeg synes vi gutta tok bra inch der etter hvert. Ja, det vil jeg jo si i så fall. Ja. Men det eneste som på en måte 100% sikkert er med på den andre alliansen, er Jasmin og Torbjørn. Og resten akkurat nå er litt sånn, ja. Vet ikke helt. Hvor havna egentlig resten? Det kommer et svar veldig snart. Ja. Og en ting til, har dere fått dere gang-sign? Altså dere må slikke på fingrene og dra seg på humrene. Er det Even Kvams gang-sign? Nei, altså jeg gjorde jo nere der på fest. Jeg tok jo det som en dance move, at du skulle bare slikke og stryke på humrene. Jævlig med dance move. Og det fikk jo. Sjukkelig livlig move. og det fikk jo faktisk Aksel med seg da. Og det falt jo tydeligvis i smak for han. Og da ble det sånn at vi tok en sånn gang style som du sier, at det ble en greie mellom meg og Aksel da. Så jeg liker den faktisk. Ja. Så du var ikke med på det, Martin? Nei, akkurat den der var jeg ikke helt med på. Litt bitter for jeg deg kanskje. Jeg skjønte etter hvert at jeg måtte prøve å være med også, men, ja, det ble han jeg som bare begynner å herme til meg for å skjønne at du ble ikke inkludert. Ja, huffa meg. Og mens dere to er opptatt med å lage faen, så har Aksel stukket av for å ha det litt hyggelig, blant annet med da tid til en liten kåthetsprat på sofaen. Og de snakker da om bonere, om å være gjennomvåt, altså det blir veldig mye, og jentene prøver å bli enige om hva som er greit å si. Fiffi, sløyfa, tissen, fitta, hva sier dere egentlig? Nei, jeg går i hvert fall rett på sak i hvert fall. Jeg gir ikke å kalle dem fiffi og sløyf altså. Det høres helt noldes ut. Ja, så da går så det for fitt da. Ja, rett på sak. Even, vi trøndelag her, vi er jo ganske rett på sak. Vi sier fitta og kuken, det tror jeg vi gjør.